President, det er jo kunnskap og kompetanse vi skal leve av fremover, og vi er åpenbart enige om at det skal satses i bredden. Men skal vi lykkes med å løse de største og mest kompliserte utfordringene vi står overfor, så trenger vi også spisskompetanse. Og innenfor høyere utdanning og forskning har regjeringen gått bort fra satsing på kvalitet og de spissa miljøene. Regjeringen foreslo i langtidsplan for forskning og utdanning 2023-2032 å fjerne målet om å utvikle fagmiljøer av fremragende kvalitet. Og i forslaget til statsbudsjett for neste år så foreslår regjeringen å kutte senteret for fremragende utdanning. Så da er mitt spørsmål til statsråden om dette er en bevisst nedprioritering av våre fremragende høyere utdannings- og forskningsmiljøer som kan hevde seg internasjonalt og være med på å løse de store samfunnsutfordringene vi står i. Statsråd. President, nei, det er det ikke. Jeg er ikke enig i at vi kutter disse midlene. Vi omprioriterer disse midlene nettopp til rammer til UH-sektoren. Og nettopp det har jo vært varslet fra regjeringen, en tillitsreform. Vi har tillit til at UH-sektoren kan bevilge disse pengene selv. Og så er det jo i avbyråkratisering ved at vi avvikler disse søknadsbaserte ordningene, legger dem inn i UH-rammer og har tillit til at UH-sektoren kan styre disse pengene selv. Det tror jeg også vil få pengene raskere ut i arbeid enn at de ligger og søknadsbehandles i Direktoratet for høyere utdanning. Så jeg mener det regjeringen her gjør er å følge opp Hurdalsplattformen, en tillitsreform også i universitet- og høgskolesektoren. Jenes. Men president, det er jo ikke riktig, for dette er Senterpartiets politikk og har vært det over år, for allerede i 2017 så var jo Senterpartiet mot satsing på de fremragende miljøene, og i et intervju med Klassekampen 20. juli i 2017 så uttalte jo daværende utdanningspolitiker for Senterpartiet, Anne Tingelstad Wøien, bekymring for Solberg-regjeringens satsing på de fremragende miljøene. Og hun uttalte at vi kommer aldri til å skape mange verdensledende fagmiljøer her i landet. Og da er mitt spørsmål til Senterparti-statsråden om hun deler Tingelstad Wøiens ambisjoner for norsk utdannings- og forskningssektor. For det er faktisk de fremragende miljøene som har bidratt til å hente hjem store summer fra EU, og de miljøene er også ute i distriktene over hele landet, så hvilke ambisjoner har statsråden for norsk utdannings- og forskningssektor? Statsråd. President, som jeg nevnte i stad, så flytter vi nå penger fra arbeidskrevende søknadsordninger og gir pengene direkte til de som skal gjøre jobben. Det mener jeg er rett prioritering, og jeg vet at UH-sektoren også er opptatt av fremragende forskning og ikke minst også utdanning, og jeg har tillit til at de kommer til å forvalte disse midlene på en god måte. Og så synes jeg det er bra. Jeg er stolt av å være en del av en regjering som har også bidratt til å få mer tillit til UH-sektoren, men også en regjering som viser at vi satser på desentralisert utdanning. Det viser vi gjennom det nye finansieringssystemet som ligger i statsbudsjettet nå, der vi ser at det er viktig å satse på desentralisert utdanning for å få flere med. Det gjør regjeringen, og det viser vi også i statsbudsjettet.